Indre bane presenteres av Sparebanken Møre. Og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Null kamper så langt på Color Line stadion. Vi har fått besøk av Bjørn Erik Melland for å fortelle oss litt om status quo i Ålesund fotballklubb. Bjørn Erik, ingen kamper så langt. Hvordan kjennes det ut? Nei, vi skulle jo egentlig ha vært ferdig med første seriekamp nå. Det har vært et spesielt år, og det var vi for så vidt forberedt på, men vi håper jo snart vi kommer i gang nå. Vi har holdt det gående 11 uker. Og ingen treningskamper, men likevel mange internkamper. Mange nye spillere inn, Bjørn Erik. Inntrykket så langt av de nye spillere? Nei, vi er godt fornøyd med de nye som har kommet inn. Vi har jo vært alltid fornuftig å ha en viss rullering i troppen, og det har vi definitivt hatt i år, og ganske mange spillere som har gått ut fra i fjor, og så har vi fått inn en 6-7 nye, der vi har vært veldig bevisst på å hente rollespillere, og de har fått trent godt. Vi er godt fornøyd med dem, og det er fine typer å ha i gruppa. Så vi er godt fornøyd med stallen sånn som den ser ut per i dag. Ja, dere henter jo da en fra start. Mange som lurer på hva en sekser spiller er, Bjørn Erik. Hva er det dere ser etter når dere henter en spiller i ankerrollen eller nummer 6? Nei, det er jo litt forskjellig fra lag til lag sånn sett, men vi var ute etter en ballsentral, en som balanserer laget og på en måte syr sammen laget, både i forhold til defensive, ligger som et anker der, og styre og diktere det offensive spillet. Og vi har jo Fredrik som har bekledd den rollen over tid, og vi ønsker å hente inn en i tillegg til Fredrik, og Erlend Segberg er i så måte en som treff veldig godt på det Lars Arne ønsket i den rollen. Og så er det en ny keeper. Fortell litt om han. Ja, Mike Lansing, amerikaner som har vært i Danmark en 2-3 år. Fin alder, bra fysikk, en god keeper, og en veldig, veldig fin type å ha i gruppa. Og venstrebekke kom til en rutinert fra Lillestrøm. Mhm. Ja, Simen Raften, det er jo en spiller som ja, vi har egentlig fulgt over tid. Vi følte behov for å hente inn en venstreback til, så vi har god dekning der. Og Simen er en kvikk, smart type som ofte går litt under radaren. Ikke den som vises mest nødvendigvis, men er veldig lojal og er veldig trygg løsning på backplass. Og så har vi fått inn en ny midtstopper som vi har hørt mye om i avisen, men som enda ikke kom hit til Norge. Er det sånn å forstå? Det er helt rett. Vi signerte jo avtale med David Feldmann fra din gamle klubb Hammarby. Og det var jo tidlig i februar, og fortsatt så gjør innreiserestriksjonene sånn at vi ikke får tatt den til Norge. Er det noen glad nyhet der? Nei, vi jobber jo på for at klart, vi kunne ha tatt han til Ålesund uten at det har vært i nærheten av en person på reisa. Så vi har jo veldig lyst til å få han hit, og ikke minst har han lyst selv også. Men det er ikke noe, ja, vi ser lys i tunnelen, men det er ikke noe grønt kort enda. Og så er det kommet inn, kan vi kalle en gammel kjenning på Sunnmøre, en høyre indre løper, en som skal jobbe fra boks til boks, sånn å forstå, Torbjørn Kallevåg. Mm. Ja, Torbjørn er jo en klok fotballspiller som har vært på Sunnmøre før, var i Hødd før, han har vært både Haugesund og Lillestrøm etter det, og en veldig fotballklok spiller, som skal kjempe om plassene på indre løperrollen. Mm. Og så har vi da fått en fra Lillestrøm til, Ødemarksbakken. Hva type er det, Bjørn Erik?
Nei, Ødemarksbakken er jo en offensiv spiller som er ekstremt flink til å true bakrom og gi oss en dimensjon i forhold til det vi har hatt før. Så, og så har det kommet en lokal gutt, Oskar Sonødal. Spennende. Ja da, Oskar har jo, han er jo AFK-gutt, har vært i, ja, som 16-åring gikk igjen til Herd, var der et halvt år, mener jeg, cirka et halvt til et år, før han gikk videre til Trondheim og ja, trent fast med A-laget til Rosenborg i fjor høst. Vi fikk muligheten til å hente den hjem igjen, og Oskar har vokst veldig på det, spesielt det siste året, både fysisk, men også fotballmessig, og er også en spennende spiller for fremtiden. Er vi igjennom alle da, eller er det noen vi glemte av, Bjørn-Erik? Du må ha kontroll på spillerlogistikken. Ja, jeg husker ikke helt hvor mange vi var innom nå, men i tillegg så har vi jo signert avtale med Kristoffer Rødven fra egne rekker, så vi er vel 8 totalt med Kristoffer da. Og så er en helt ny fersken som skrev under i går, eller? Ny kontrakt, eller? Ja, du tenker på Mamadou. Vi forlenget avtalen med Mamadou i går. Ja, han har i utgangspunktet kontrakt frem til sommeren. For oss så var det egentlig en no-brainer å forlenge avtalen. Med, det var en enkel signering. Ja, enkel signering, for Mamadou har en ekstrem sult i seg som en viser hver eneste dag, og han har tatt store steg det siste halvåret, og jeg er helt sikker på at han kommer til å ta nye steg i tida som kommer og i åra. Er det en fremover. Spiller som publikum kommer til å like og bli spent på å gå på kamp for å se? Ja da, Mamadou har X-faktorer, voldsomt trøkk i spillet sitt, rask, god en mot en, han kommer til å true bakrom, og han er ekkel å spille imot, så han er spent på å følge videre. Det var mange, veldig mange internkamper. Jeg regner med spillerne begynner å bli litt lei av de internkamper. Men er det noen unge gutter som har fått vise seg fram? Det er en kjempe sjanse for mange unge gutter å få vise seg fram på i denne tida. Ja da. Altså, det har jo vært en spesiell forsesong. Og nå, ifra og med påske, så er jo strammet veldig til i forhold til den treningsprotokollen som vi må etterleve. Og nå har vi en kohort da, med 28 spillere som trener, og vi har jo 22 spillere i stallen, og så har vi 6 unggutter som er med å trene fast med A-laget, og som for så vidt har vært med over tid. Så det har vært veldig mange unggutter som har fått vært med og trent nå over tid. Har de tatt steg? Ja, og det er jo det første bud da, er jo at de tør å være seg selv. Og det bruker de ofte litt tid på. Og så handler det om å på en måte ta mer og mer plass og ta tak, og det har de vært flinke til. Så det er gull verdt for de unge spillerne som har fått vært med, og i tillegg så har det gjort at vi faktisk har fått en veldig god treningshverdag nå i de 11 ukene vi har holdt på. Stort sett alle har trent godt, det har vært godt humør, jobbet med grunnspillet vårt, fått spilt internkamper, jobbet med relasjoner. Og så handler det nå om å få komme i gang med treningskamper og spille. Ja, hvor tid blir den første treningskampen? Nei, vi var jo i møte med NFF igjen i dag, og regjeringen kommer til å gi et go eller ikke go fredag om en uke, og da får vi eventuelt starte opp neste lørdag, og det passer jo bra, da har vi avtalt kamp mot Sogndal. Fantastisk. Er det lov for folk å komme og se da? Jeg er faktisk usikker på hvordan den treningsprotokollen blir seende ut i forhold til tilskuere. Jeg ser for meg at det vil være mulig. Men har dere fått en dato før seriestart nå? Ja, seriestart er 15. mai, og det er det vi planlegger utifra. Det er 5 uker frem i tid. Og da skal alle lag få ha 4 treningskamper? Før den tid? Ja, man kan ha så mange man vil, men det vil være
ganske stramme retningslinjer i forhold til treningskamper med tanke på reisevei, overnatting, fly og de tingene der, og den protokollen kommer over helgen. Det er mange nå som er sulten for å se live fotball. Er ikke det på tide at vi åpner opp nå, Bjørn-Erik? Jo, det synes jeg. Jeg tror det er mange som savner å sette seg ned i sofakroken på lørdags ettermiddag og søndag ettermiddag og se en fotballkamp. Jeg tror det vil friske opp humøret til veldig mange å komme i gang med fotballen. Og så skal vi jo selvfølgelig ha respekt for alt det her. Men det er klart, spillerne i toppfotballen nå lever under et ekstremt strengt regime og det er mulig å spille toppfotball i Norge uten at det påvirker smittesituasjonen i Norge, sånn som under den protokollen spillerne lever nå. Men er det sånn at er det 600 dere får lov til å slippe inn på stadion når sesongen begynner? Det er heller ikke helt 100% avklart om det blir tilskuere når vi starter opp nå. Det henger nok litt sammen nå med regjeringen sin plan for gjenåpning av samfunnet i forhold til arrangement og de tingene der. En ting er jo å se fotball hjemme i sofakroken, andre ting er jo å få komme ut og se fotball, kanskje spesielt på Color Line. Er det noe klar nyhet? Er det flere spillere inn helt til slutt nå, Bjørn-Erik? Vi er veldig fornøyd med dem vi har, men man blir jo aldri helt fornøyd. Per i dag så er vi litt sårbare bakover i banen, og spesielt med Fellmann i Sverige. Så vi er sårbare på stoppeplass, det er vi. Så det kan fort skje mer før sesongen sparkes i gang. Er det noe vindu nå? Må det skje noe før et vindu, eller hvor tid det stenger det vinduet? Ja, akkurat nå er jo vinduet stengt, men man kommer til å åpne vinduet i Norge en kort periode før seriestart starter, da. Så det er fortsatt rom for å gjøre rokada i troppen. Og da skal Bjørn-Erik være på høgge. Ja da, det er et spesielt marked nå. Det er jo primært norsk alle søker, og det er klart det begrenser seg etter hvert hva muligheter som ligger der, men man skal ikke bli overrasket om vi henter en spiller til før vi er i gang. Takk skal du ha, Bjørn-Erik. Vi i Innebrane skal fylle med Ålesund og håpe at de kommer i gang med treningskamper for oss.